Ja. Skal holde den lenge? Er du klar? Hæ? Ny bil og... Ja, jeg litt spent på hvordan firehjulstrekken funker, men den blir jo... To! Ja, for det stemmer du. Det trekkbilen, og det løpsbilen. Jeg litt usikker. Jeg fikk jo... Kampen jo bare her, da. Ja, det jo... Det en sånn krok der. Ja. Nei, sånn det når den... Når den plutselig stopper på E18. Men det var jo heldigvis 8-9 biler, rallybiler, deg inkludert, som sto og blinka og inn på den ene lomma. Men nå er det glemt, og nå skal du forsvare tittelen. Nå skal Rino få smake. Nei, vi må nesten vinne. Det er bare å... Han skal få kjørt seg. Det blir bra, det. Det er ordentlig dåp. Nei, ja. Nå er det dagbok igjen. Da er vi her på rally. Hva er dagboka for i dag? Sheriffen.